hver konkurranse i dag. Ta Svein. Ta Svein og kommer lenge ned. I dag, når det er såpass mange, så er det kanskje... Det er Hans Jørgen i alle fall leder først. Det er da Sveinung og Hans Jørgen. Ja. Hans Jørgen er jo ikke sånn som han har vært Hans Jørgen. Hei, Hans Jørgen! Ja, hvem blir først på toppen? Heia! Heia, Frank! Nei, rett oppe. Vi starter mål! Heia, Frank! Heia! Heia! Hei opp! Laks oppe! Hei, Jan! Hei, Magne! Ja, Knut! Ja, Glenn, nå er vi straks oppe. Fin rytme, rolig. Ja. Ja, Linda. Straks oppe. Det går bra. Topp bakke. Ja, det går bra. Det er bra. Ja. Ja, Sine!
Nesten oppe nå. Lages det, Martin? Ja, jeg ser med gira. Jeg har lagt tre til gangen. Ok. Ganske faen. Det er vanlig for meg. Ja, ikke. Hei, hei, hei. Det er mange sånne bakker. Nei, det er det her det verste. Da er dere det de gjort. Ja, ok. Nesten oppe. Ja, ja. Ja, ja. Det er lett for deg oppe.